God dagen, kan jeg bare slenge ræven ned på? Ja, vær så god. Tusen takk. Ja, skal vi se. Vi har visst fått et par klager på deg. Ja, så? Folk går rundt og sier at du stjeler donutter i timene du skal lære folk noe. Som biologi. Hvorfor ler du det, tyttebær? Fordi jeg er avhengig av yoghurt, skjønner du? Det får meg til å le. Safari yoghurt. Med bringebær-smak. Jeg ler hele tiden. Åja, jeg skjønner ikke en dritt. Nei, men det er helt greit. Du skjønner jo ikke en dritt uansett. Du hyler jatsi når du vinner i Ludo. Skjønner du hvor teit det er? Jeg la en yoghurt i kjøleskapet. Ja, så lå jeg den inn, og så var den borte. Mm, ja, jeg beklager så mye, men jeg tror faktisk jeg spiste nok opp yoghurten din. Omforladels! Vel, det var et uheld, og det gjorde det ikke med vilje. Å, virkelig? Var det du som spiste tomaten min nå? Den fra i fjor, som var muggen? Nei, jeg var bare sulten. Å, jaså du! Så du tror at det var din yoghurt? Det var faktisk min? Ja, men jeg bryr meg ikke om det, jeg. Jeg tar for meg så jeg vil, jeg. Jaha! Det var min yoghurt! Ja, og jeg beklager meg, jeg. Det var jo ikke med meningen, skjønner du. Du vet, jeg ikke finner på sånn. Så du spiste den? Nei, jeg kastet den i bosset. Jeg spiste ikke yoghurten, jeg bare kastet den. Du kastet yoghurten min! Min yoghurt! Min yoghurt!